Da har vi sluppet de fire første modulene i pedagogisk bruk av IKT, eller IKT-PedMOOC. Det vil si at de nå publisert og ferdige, og du kan begynne å gjøre oppgaver og levere. Husk at en av disse modulene, nemlig modul 3, sammensatte tekster, den har en eksamensoppgave knyttet til seg, og den skal leveres i uke 9. Og erfaringsmessig så dette en oppgave som trenger litt modning. Man bruker litt tid på å finne den originalteksten man skal ta som utgangspunkt som man skal remediere. Dette ordet lærer du mye mer om i modul 3. Så vår klare anbefaling, det å starte allerede nå med å lese eksamensoppgaven til sammensatte tekster, slik at du kan starte den prosessen fram mot uke 9, som kommer veldig fort. I dette studiet så tilbyr vi veiledning på utkast til eksamensoppgave i sammensatte tekster. Det har vi hatt i flere år, der du kan gå inn, fylle ut et skjema, sende inn og få tilbakemelding. Men dette må du gjøre før søndag i uke 5, om du ønsker å få en tilbakemelding. Så kanskje starte litt med å titte på dette skjemaet allerede nå. Nytt av året, det at vi har en doktorgradsstipendiat som skal forske på oss. Så jeg håper at du vil skrive under dette skjemaet som samtykker i at du lar oss forske på dine studier. Men en annen positiv ting i forhold til dette, det at vi prøver ut videoveiledning i tillegg til den skriftlige på veiledning og utkast av eksamensoppgave i sammensatte tekster. Så allerede nå kan du skrive deg opp til veiledning på en side du finner på første siden på modul 3. Så hvis du går inn, leser første siden på modul 3, der det for øvrig også en link til selve eksamensoppgaven, som ligger ute og klar og egentlig bare å starte på. Så da har de som har mulighet til å starte på studiet, så da vi i gang. Lykke til!